Hei. Hei, hei. Per Jan. Hei, Lars. Hei, Elisabeth. Hei, Per Jan. Hei, Lars. Hei. Hvilke løsninger har Scandic i forhold til å samhandle med ulike enheter som mobiltelefoner, nettbrett og PC-er? Først og fremst så har vi to løsninger. Den ene er Active Connect, som er en enhet som knytter alle enheter i klasserommet, uansett hva det er, til tavle eller skjerm, uavhengig av hvilket system det er, og uavhengig av hvordan de skal fungere. Man kan bruke alle applikasjoner, programmer, nettsider og så videre, og speile de opp til tavla i en aktivitet. Det skal vi komme tilbake til. Nå skal vi først se på den andre løsningen, som er Classflow. Classflow er en skyløsning som vi nå skal gå inn i. Når jeg logger meg inn i Classflow, når jeg er på nettside, så ser jeg at vi kan logge på med Office 365, Google eller Facebook. Jeg går inn i en ferdig innloggingsposisjon, hvor jeg bare logger meg på. Alt skjer i skyen, og jeg kommer og får en god morgenhilsen, fordi det er morgen akkurat nå. Nå går jeg inn på Statped. Der har jeg lister over elever som jeg har lagt inn. Jeg kan nå gå inn og endre detaljene på elevene, og jeg kan gruppere i klassen slik at jeg har ulike nivåer på gruppen etter mine hensikter, og det kan jeg bruke inn i Classflow, slik at jeg kan levere ulikt nivåbasert material ut til enkelte elever eller grupper. I klassene vil jeg også se leverte leksjoner, innleveringer og så videre. Det skal vi komme tilbake til på slutten. Men nå går jeg inn på disken. I disken har jeg mine organiserte ting. Det vil si materiale til elevene som jeg skal bruke, leksjoner, vurderinger. Og med vurderinger så mener jeg vurdering for læring, tester og så videre, som kan føre til en større grad av elevdeltagelse og interaksjon, men også den feedbacken som gjør at jeg som lærer kan innrette undervisningen raskt til det nivået og den kunnskapen eleven får med seg her og nå. Kan elevene i dette systemet få raskt tilbakemeldinger på de tingene som de har gjort? Det er en av de store formålene med Classflow, er å kunne gi rask tilbakemelding, rask veiledning først og fremst. Hvordan kommer jeg videre mot et mål? Da trenger lærer umiddelbar feedback, og lærer trenger å se elevens arbeid, ikke bare som et tekstsvar eller et tallsvar i en læringsplattform, men også en umiddelbar respons som er kreativ. Nå går jeg inn i det som vi kaller Classflow Drive. Her har jeg laget en mappe som heter Statped, siden det er nå dere som er på besøk hos oss. I Statped så finner jeg en leksjon som jeg har laget ferdig, som er laget til for at vi skal sende den og spille den av. Når jeg spiller den av nå, så spiller jeg den av i den klassen som er aktuell. Det vil si at det kan ha flere klasser, flere grupper, flere leksjoner, koble disse mot hverandre. Nå laster den inn fra skyen. Alt skjer i skyen, ikke på min PC. Og jeg kan for det første tydeliggjøre veldig, hva er det vi skal gå gjennom i dag? Jo, vi skal gå gjennom ulike måter å tenke tall på. Når jeg da går inn og ser på den ene her nå, så har jeg et utall muligheter til å påvirke disse. Jeg kan selvsagt skrive inn i leksjonen som på en vanlig tavle. Hvis jeg vil sende ut til elevene for at de ikke skal gjøre, men bare øve eller se for å tydeliggjøre, bruker jeg sendeknappen. Nå vil elevene motta kortet fra leksjonen inn på sine enheter. Her ser vi en iPad og et nettbrett med Android, som da, hvor den ene har en applikasjon. Applikasjonen er gratis, den andre kjører det via webleseren og får det den veien. Nå kan dere flytte litt på disse tallene. Nå skal vi øve litt på å finne 10 av venner, og så skal vi teste litt etterpå, sånn at dere skal sende tilbake til meg, så jeg får en tilbakemelding. Kan dere sette sammen tall som til sammen blir 10? Skal vi legge de oppover hverandre? Det kan dere gjøre. Har du laget dette her selv, eller har du fått det fra andre?
Glassflow lager sånn at man lett får tilgang til ressurser på nett. Det gjelder videoer fra YouTube, det gjelder nettsider, det gjelder bilder. Så har man tekstformer. Man setter det sammen på enklest mulig måte, men til formål for den beste læringen. Og Glassflow sånn lager at den er hva som helst av innhold kan puttes lett inn i den, og man setter sammen leksjonen selv. Her har jeg hentet PNG-bilder, det vil si bilder uten bakgrunn, fra nettet. Jeg søkt på tallet 5 og PNG og fått opp disse, og da kan jeg hente inn disse ressursene ved å dra de inn i programmet. Nettopp nå så vi på at jeg bare sendte ut og de fikk øve. Nå vil jeg ha den samme oppgaven som en tilbakemelding. Da tar jeg samme kortet, men i stedet for å sende den ut, så velger jeg respons. I responsen så kan jeg bruke ulike måter å sortere ting på orden i rekkefølge, svare ja, nei, sant, usant, multiple choice. Men jeg kan også velge kreativt. Nå sender jeg det ut til enhetene for at de skal kunne svare og sende tilbake til meg. I kreativt kan man begynne på en helt blank side, og jeg kan be de tegne et rektangel, send det til meg. Ofte så kommer lærere i den rollen at de har behov for å avbryte aktiviteten uten å stoppe den. De har behov for å gi en beskjed. Det jeg kan gjøre i denne funksjonen her, det er å trykke på pause. Det som nå skjer, er at det kommer opp et pausetegn, og de er hindret fra å gjøre noe på sine nettbrett eller PC-er. Her oppe så ser vi nå kommunikasjonen med elevene. Når jeg går inn her nå, så vil jeg se de kreative resultatene, og nå kan dere få lov til å svare og trykke send svar. Her har vi fått det ene svaret. Det kom inn her nå. Dette svaret vil vise i klassen slik at jeg kan gå inn nå og se på det. Og vi kan diskutere og se hva har du gjort her. Hvorfor blir 3 og 7 10? Kan du forklare hva en 10-årovergang er for noe? Jeg kan bruke det aktivt eller... Jeg kan gå inn i etterkant, gå inn i klassen når jeg har fått litt ro og fri etter skoledagen og si forstår hun hva dette er? Hva må vi gjøre videre hvis hun ikke forstår det? Og jeg kan tilpasse undervisningen. Vi ser her at jeg har flere ferdiglaget sider, men akkurat nå satte jeg inn en tom side. Jeg er nødt i veldig mange tilfeller til å finne elevenes førkunnskaper. Og hvis jeg nå skal jobbe med areal av et rektangel, så er jo nesten forutsetningen at elevene har førkunnskap om begrepet rektangel, og hva det betyr, og hvordan det ser ut. Hvordan er et rektangel? Det jeg nå kommer til å gjøre, er å sende ut dette hvite arket, og si, kan dere tegne et rektangel til meg med pennen? Velg pennen på høyre side, tegne et rektangel og send det opp til meg. Her har jeg fått et svar. Og når jeg nå får svaret og spurter etter et rektangel, så må jeg jo forsiktig når jeg tar opp dette. Men vi vil jo akkurat her nå se veldig tydelig at denne unge damen trenger oppfølging på begrepet rektangel før vi overhovedet begynner å snakke om areal. Hva kan du gjøre for å tilpasse en spesiell elev som har behov for noe mer? Jeg kan lage kortene slik at de er til en av enkeltelever. Hvis jeg nå mener at en av elevene trenger å se denne filmen, eller få denne oppgaven, eller lese en ekstra tekst, eller en tekst som er tilpasset med færre vanskelige ord, så kan jeg lage det til, og så kan jeg sende ut enten til grupper eller enkeltpersoner. Nå sender jeg ut til den ene, sender kortet, og jeg kan også variere om jeg vil sende elevkort eller studentkort. Det vi vil nå se er at denne filmen nå overføres til den enheten til eleven, og eleven kan starte den og se den selv. Nå kan du starte filmen selv. Når jeg går inn i klassen i etterkant, så vil jeg kunne finne da, under klassen her, elevlistene, leverte leksjoner, så jeg kan se på det vi gjorde. Jeg kan se på leverte undersøkelser, altså de tingene som vi gjorde sammen nå, eller leverte vurderinger, altså prøver eller spørsmål for læring. Går jeg inn på leverte undersøkelser, vil jeg se at alt det vi har gjort nå i løpet av denne økten her, det finner jeg her og kan gå på en gjennomgang på det. Og jeg kan få tydelig fram hva er det jeg skal måtte jobbe med elevene med i morgen eller den neste uken, utifra det vi nå har erfart sammen. Her finner jeg
at det var en trekant i stedet for et rektangel, det må vi jobbe med. Vi ser på noen av disse kreative svarene her. Her var det et svar. Det må vi se på, og vi må se på hva er det vi jobber videre med. Når jeg oppretter en leksjon, kan jeg hente fra import fra Flipchart, altså Active Inspire, eller Notebook. Jeg kan nå begynne en ny leksjon eller en ny vurdering her. Og det jeg da gjør, er at når jeg skal begynne å lete etter ting, så kan jeg for eksempel nå hente her at jeg vil ha et kart som jeg laster ned, og nå søkte jeg på nettet, og her har jeg fått et verdenskart inn i programmet. Så tar jeg en ny side, og nå skal vi ta en tekst, og her kan jeg da for eksempel lime inn tekst som de kan enten flytte på, eller jeg kan begynne å jobbe med den på tavlen, eller sammen med de på iPader, nettbrett, PC og så videre.